Mathias, det har vært fest i hjemlandet ditt denne uka. Hva har du fått med om det som har skjedd? Island har da kvalifisert seg for EM. Ja, første gang vi er i sluttspill, EM eller VM, så det var veldig stort for oss. Så det har vært party noen dager, men jeg tror folk har nullstilt seg nå og begynt å tenke på neste sommer i Frankrike. Det blir veldig gøy og spennende. Hvor stort er det her på Island? Nei, det er veldig stort. Vi er ikke så mange, men likevel leder vi gruppa og er videre til sluttspillet og to kamper igjen, så det er stort. Så vi er veldig fornøyde. Det skjer på Island. I Norge her så er det det vi kaller en seriefinale på søndag, og da skal du mest sannsynlig da spille på topp. Søderlund er utestengt. Hva tenker du før kampen er ventet 20 000 på tribunen? Nei, det er veldig gøy. Forhåpentligvis får de noen minutter. Kåre bestemmer og Erik, så vi får se. Men, nå er du beskjeden. Ja, men vi har noen treninger til da, og noe kan skje. Men Stabæk har spilt veldig bra i år, og jeg ligger på andre plass. Og seriefinalen, som du sier, hvis vi vinner, da er vi langt på vei om å sikre oss målsetningen vår. Men Stabæk, jeg tror all pressen ligger på de. De må vinne den kampen, ellers blir det vanskelig for de. Så blir det gøy. Men du har erfaring med å slå Stabæk, for Start slo jo Stabæk 4-1 tidligere i år, og du skårer mål. Du vet hvordan man skal gjøre det? Ja, jeg gjorde det faktisk bra mot Stabæk i år og i fjor. Og et lag vi Start, vi vant i fjor også, så... Men det er et godt lag, og jeg har vist at de er stabile og med veldig god trener. Så kjenner jeg godt Asante, min venn fra Kristiansand, og han spilte i Start. Hvor han var fantastisk for oss, så vi må bare tenke på oss selv, og da vinner vi den kampen. Etter din mening, hvor svekka er Stabæk nå som Diomande har dratt til England? Det sier seg jo selv at han var veldig viktig for dem, men de har fått noen inn, og likevel de har masse gode spillere, og de slipper ikke så mange mål inn heller, så det er et godt lag, men Diomande var en veldig viktig spiller. Men utgangspunktet for oss er, som du sier, vi kan gå ut der med litt avslappet skuldre, vi har publikum i ryggen, og dem må vinne kampen. Ja, og så har vi en luke, 80 poengs luke, så det er også fordelt, men blir det en vanskelig kamp, og håper det blir god kamp for supporterne.